Velkommen til Vikingpodden, som i dag ledes av Torjor i fraværet til Alexander, som nå sitter i bil fra det kalde Oslo på vei til oljehovedstaden. Og han har lovt oss at han skal kjøre fort gjennom Sandnes, så vi håper det går bra. Vi sitter her etter Viking har gått på sitt første poengtap siden 16. august. Den gang endte det 3-3 hjemme mot Stabæk, og i dag måtte vi nøye oss med 2-2 hjemme mot Strømsgodset. Du er med oss i dag også, Lars. Det stemmer. Det er kjekt, men i dag har vi også med oss en som heter Pål Jæger Jakobsen, mannen som stilte mange flotte spørsmål til episoden der vi hadde Tore Pang som gjest. Du er en mangeårig vikingsupporter, du. Kjekt at du er med oss, og hvordan er din vikinghistorie? Ja, min vikinghistorie er vel... Den er jo litt delt da, for jeg kan jo begynne med at jeg har ikke samme forhold til viking som dere. Nei. Dere er jo liksom viking-nerds. Ok. Brukt i beste mening. jeg har nok litt mer sånn nøkternt forhold til viking, som jeg tror mange andre i Stavanger har, at de heier på viking, liker viking. Og så hender det gjerne at vi, altså vår type, nedprioriterer viking av og til, når vi burde ha prioritert dem. Så jeg går ikke på hver kamp hele året, og jeg har noen sesonger hvor jeg følger mye med, og så er det noen hvor jeg er litt dårlig. Og så kom det gjerne til cupfinalen, og så er jeg kjempe vikingfan igjen, så jeg er nok litt medgangssupporter, og det skal jeg ta regnere med. Hvordan er det for deg å være med på en uavgjort kamp da? Være med på en episode etter en uavgjort kamp? Jeg har jo ikke sånn kjempevinnermentalitet, så jeg tåler uavgjort, men jeg ser jo helst at de skulle ha vunnet. Jeg kan også nevne, jeg er jo en oppvokst Vidar-gutt uten fotballtalent, men jeg har ett år, så har jeg vært i Viking. Du har det, ja? To. Ja, nice. Hvor gammel var du da? Kanskje 15-16, ikke sant? Og jeg har da spilt halve kampen som regel som back, for jeg hadde jo ikke talent. Men jeg synes det var veldig kjekt. Ja. Så jeg fikk være med å spille. Vent litt, nå sier du at du spilte halve kampen, og at du spilte back fordi du kjødde talent. At backen var din plass fordi du kjødde talent. Ja, det var nok... Back var en veldig nedprioritert posisjon på starten av 2000-tallet. Der du gjør minst skade. Ja, så det, den fikk jeg. Så du ble headhuntet til Viking 2 som back? Ja, det var ingen Vidar-lag til året, så da fikk jeg være med der. Ja, Men apropos viking og deg, så hvis jeg sier til deg desember 2019, hotell i Oslo, hvis jeg gir deg de stikkordene, hva sier du da? Da vet jeg nøyaktig hvem som har gitt det tipset, tror jeg. Nå har jeg fått en liten informant her, såpass kan vi røpe. Ja, nei, jeg fikk vel i oppgave å finne hotell på vegne av en kompis, og... Jeg gjør sånn som alle andre, tror jeg. Jeg går på hotels.com eller book, ja, en av disse sidene. Og så søker jeg Oslo, og alt var jo veldig fullt i sentrum. Dette er altså cupfinalhelgen for de som ikke tar den. Ja, og da tar jeg og finner et med en greie pris, så sto at det var lett å komme seg inn i sentrum. Det skulle i midlertid vise seg å være feil. Og jeg ser et Montebello, står der, rett med Radiumhospitalet. Og det vi oppdager når vi kommer bort da, er jo at det er ikke bare med Radiumhospitalet, det er jo en del av det. Så det blir jo som om man drar på guttatur, og så drar du, altså, sjekker du inn på St. Svitun-hotellet på SUS, sant? Det er jo ikke noe greit at naboen din er en pasient, så kommer du fra forspill med trøya og er kjempeklare til vikinghelg. Så litt tabbe, men jeg tar den på min kappe. Var kompisen din fornøyde da? Det var en jeg delte rommet, jeg tror han var... Er det kompisen dine fortsatt? ja, han er nå en kompis. Jeg tror han er litt misfornøyd, han var nok det da, for det var et sykt dyr drosje opp der. Men i etterkant er det jo en god historie, og det er viktig. Nice, kjekt med sånne kjekke vikinghistorier. Da lurer jeg på om vi skal gå til kampen i dag, og da tror jeg vi begynner med målene. Og det begynner jo ikke så bra for Viking sin del. I det 63. minutt så er det den sørlandske lysluggen Salvesen som er frem på for Strømsgodset og sender drammenserne i ledelsen. Og Pål, kan du tas gjennom det målet? Det kan jeg godt. Jeg opplever jo at Salvesen gjør jo akkurat det en spiss skal gjøre. Han skal finne her rommet mellom stopper og bekk. Vevatnet har jo... Jeg ble merke at han lå nok litt sentralt
det å ha fått rollen som venstreback. Og akkurat der og da så burde jo det gjerne hjelpe oss. Men han slipper ganske godt inn, og jeg tror ikke de helt har blitt, eller det er ikke noen enighet om hvem av de som har ansvaret der. Hvem som skulle ha holdt han. Den sliter jeg litt med selv. Så jeg skylder å få gå på begge. Men hvis du går et trekk eller to tilbake, så starter det jo med at det er vel Bjørsol, tror jeg, som mister ballen. Ja. Og pådrer seg, altså det blir brudd imot, og da er jo allerede som skutset forbi både bekk og midtbane, og har da tre forsvar igjen, og da er det litt ubalans i laget, så den, det gjør det ikke akkurat lettere. Nei, da gjør du han det vanskeligt allerede da. Salvesen gjør jo egentlig alt rett. Han går akkurat der han skal, og det er aldri lett for midtstopper og bekk når han kommer i det rommet. Det vet du alt om som tidligere bekk. Ja, helt korrekt, helt korrekt. Ja, det er i hvert fall med at Strømsgodset går opp i ledelsen der, og da svarer Bjarne med å sette inn på Vikstøl for Heggheim. Vevatnet går inn som stopper, og Vikstøl legger seg på bekk. Så går det 11 minutter, så dobler HV ledelsen for Strømsgodset. Og Viking ligger altså under 2-0 på hjemmebane i det 73 minutt. Det er ganske kritisk. Du kan ta 2-0-målet til Godset også, Paul. Ja, det må gjerne Lars også følge inn, men det målet er jo helt krise. For da ligger de plutselig under 2-0 på hjemmebane. Det skal jo ikke skje. Men det er jo egentlig, det er jo Ausbø og Bell som slurver seg imellom på hvem som skal ta den. Men Ausbø trekker jo ut, og så tar han ikke ballen. Og Bell ser jo Ausbø, så han strekker ut foten. Og plutselig så står HV da med, så å si, åpent mål. Ja. Da må man sette han inn. Men jeg synes egentlig det Ausbø, det er litt svagt. Det er han du laster hovedsakelig for det målet? Absolutt. Han, går du ut som keeper, så må du trø til. Du kan ikke trekke deg i siste liten. Ja, for det som på en måte gjør det litt vanskelig for Ausbø, er jo at han, jeg husker ikke hvem det var, som fikk innlegg først. Nei, det er ikke galt. Men godsespilleren som står der, han prøver jo egentlig å få ballen i mål. Han klarer ikke å treffe ballen, han bommer på han, så den går forbi. Kanskje han til og med går litt via han. Jeg synes det kunne se sånn ut. Så Ausbø er jo parat til å blokkere det skuddet. Så vi er jo ikke noen keeper. Eksperter. Noen av oss. Du, Torjer, har jo tidligere også vært litt... Du har gitt kritikk, men i den kritikken så har du alltid tatt forbehold, fordi du ikke vet hvordan det er. Ja, du må jo nesten gjøre det når det kommer til keeperarbeid, for vi vet ikke så mye om det. Nei, så det kom jo ut en kontring igjen, da, så jeg... Viking var litt passiv i duellspillet på midten der. Det ble litt for enkelt, og Bell gjør jo egentlig en god defensiv jobb, for han følger litt av, og så er det som sagt at Ausbø kommer ut der som gjør det vanskelig for Bell også. Men... ja, den burde og kunne vært unngått, men jeg vil være forsiktig med å rette en dømmende pekefinger mot Ausbø her, altså. Men når ballen først går forbi Ausbø der, i den situasjonen, så står jo HV helt alene der på 5 meter og får pirke den inn. Tror Vikstøl sover litt. Ja, det er noen som sover der, for han skal ikke stå så alene der som han får gjøre der på 2-0-målet. Godt poeng. Jeg er enig. Men dette vikinglaget er ikke for katten og gir aldri opp. Så allerede i det 76. minutt så får Viking en corner. Og hva skjer da, Paul? Jo, da er det jo Delanley som sparker han inn. Han tok vel alle cornerne, så han tar fra begge sider. Og da er det jo vår kjære Vevatnet, så hopper høyest og setter han fint ned i venstre hjørne, hvis jeg ikke tar feil. Og rett og slett setter liv i kampen igjen. Fint corner, fantastiske heading. Det er, ja, ingenting å klage på. Nei. Han hadde noen fine corner i dag, han, Jenny. Men, ja. Nei, det var bra. Det var vel også Bjørsol som kranglet frem den corneren, hvis jeg ikke tar feil. Så ja. Det var deilig å få den så fort etter 2-0-målet. Jeg tror det var helt essensielt for at det ble poeng i dag. Og så går det faktisk hele 16 minutter før det siste målet kom i denne kampen. Og målet skåres av en spiller som med det skårer sitt første mål i vikingdrakt siden 21. mai 2015. Og hvem er det jeg snakker om nå, Paul? Du, nå snakker du om ingen andre enn Janni. Endelig Janni. Dette trengte du, dette trengte vi. Ja, det var så deilig. Det var deilig, det var fint også. Veldig fint, bra skutt. Fint forarbeid der av godeste Tommy Høyland. Det var et vekspill, var det ikke det? Jo. Ja.
Ja, jeg vet ikke om Janni en gang er på han når han flikker han videre. Før han får han andre gangen. Men det ser sykt frekt ut. Ja. Og med det så ender kampen altså 2-2 til slutt. Vi er jo ikke veldig fornøyde med det resultatet, men med tanke på hvordan ting lå an i det 73. minutt, så er vi veldig fornøyde med at vi klarer å komme tilbake. Men vi kan jo begynne med å analysere første omgangen. Og da kan jeg jo si det sånn at Viljar, som for øvrig kommer til oss på tirsdag og skal være gjest i vår podcast, det gleder vi oss veldig til, han karakteriserer første omgangen som variabel. Hva tanker sitter dere igjen med etter den første omgangen? Ja, egentlig godt oppsummert at det var litt variabelt, og Viking hadde de største sjansene, men Godse kanskje trykket mest på i starten, og helt til slutten av omgangen, og så hadde Viking i midten der. Ja, spesielt mellom 20. og 30. minutt, så er jo Viking, de er mye bedre. Mm. Mangler noe i dag da? Altså, det er et eller annet som mangler. Det er noen som mangler. Mm. Og minst én person som mangler. Ja. Det kan være at det hadde sett litt annerledes ut med en Veton på banen. Veton på topp der, ja. Mm. Vi har jo gitt Even Østensen 4 på vår børs i dag, så vi er jo litt strenge med han, men... Det jeg liker med Østensen da, han er jo god i duellspillet der. Han har en sånn fysisk tilstedeværelse i duellene. Mm. Både langs bakken og i luft, men... Han mangler jo den aggressiviteten som Berisha er helt unik på. Mm. Bare for å ta det da, når vi snakker om første omgangen og de 10 gode minuttene mellom 20 og 30 minutter som du snakker om, Bål. De to største sjansene Viking får omtrent kommer jo på to sånne innøvde varianter. Først et corner, og så et frekt frispark, begge fra Janni Dilanli. Så det var jo ganske kjekt å se at de sitter de der variantene der. Ja, her har de øvd, ja. Og det er veldig trist de ikke får uttelling. Ja. Jeg likte spesielt godt denne til Joe Bell på corneret, ja. At ingen står og passer på han i det, altså, det er jo litt spesielt, men det hadde jo blitt, den tar han jo direkten, det hadde jo blitt rundens mål hvis den hadde gått inn. Absolutt, og Viking har hatt flere sånne denne sesongen, blant annet i sesongstarten når Torstein Bøh skåret en lignende variant. Ja, de har hatt noen fine der, og jeg synes også Bell der, god, for det er rimelig trengt. Det er ganske mange spillere mellom han og mål der. Ja. Og han setter ikke vrister til å klemme til blindt. Det er litt sånn, han bruker, ikke om det er innsiden eller vrister, men det, du ser i hvert fall at han sikter. Han ser åpningen, og det er jo en god redning av Viljar Myhra, som kommentatoren kalte han. Ja, det er en fin observasjon, Lars. Og da går vi over til buttene, fordi... Viking gjør noen offensive bytter, men det skjer ikke før i omtrent det 70. minutt på stillingen 0-1 til Strømsgodset. Og da er mitt spørsmål til dere, kjære eksperter her. Kommer byttene litt sent? Du har jo også Sebulonsen som kommer inn i det 85. minutt etter et toneangivende innhopp mot Mjøndalen sist. Kommer det for sent? For å svare på spørsmålet litt, så vil jeg jo si at de offensive byttene kommer for sent. Ja, jeg er enig. Det er lett å være... Captain Hindsight, hvis dere kjenner til den superalternateren. Ja. men at han, Sebulonsen, får komme inn på så sent, det skal jo litt til å gjøre, altså, til for at han gjør en forskjell. Mm. Det var det første jeg tenkte når jeg så han. Ja, sist hadde han jo, etter 10 sekunder, så kom han jo inn av det målgivende, så det var vel kanskje det. Ja, du vet aldri med han. Men jeg tenkte, stakkare, han burde jo ha fått lengre tid. Det hadde han fortjent. Han virker lovende, absolutt. Heggheim går jo ut i dag. Er det noen av dere som kan se noe årsak til at det skjer? Han har jo slitt med den... han fikk seg jo en trøkk i ribbeina, tror jeg. Så jeg vet ikke om det har noe med det, men det har vel sagt før at han slet litt med det. Kan være de ville spare litt. Han skal jo med U21-landslaget nå, så kanskje han hadde et fly han skal rekke. Kan ha noe med det å gjøre. Og da skal vi over til tre spillere som hadde en god dag på jobben i dag. I hvert fall best av vikingspillerne på vår børs. Og vi kan begynne med Viljar Vevatne. Han kommer på tredjeplass på vår børs, og det er ikke smisk siden han skal være med i podden, men det er fordi vi synes han var god. Ja, jeg synes Viljar, han var en av de defensive som hadde mest involveringer i dag. Han vant mye hodedueller. Andresen også var god på det, men jeg synes kanskje Viljar var på flest. I tillegg så skår han jo mål, så det skulle jo også trekke han ganske bra opp. Og så kan vi også da stille spørsmålet, er han heldig som får fullføre kampen i dag? Ja, det var en situasjon der med Moses Nava. Moses Nava, ja. Det var jo en tilsvarende situasjon i Drammen.
Da var det vel Heggheim som var involvert, husker dere det? Det husker jeg ikke. Nei, ok. Men her i dag så var det jo at Vevatn i løpstøl med Mava, og Mava er jo litt raskere enn Vilja, tror jeg. Tror kanskje det, ja. Så Vilja er petterskudd, og han prøver å sparke ballen, og sparker vel Mava i siden. Ja, det hadde vært strengt hvis han fikk rødt på den, den er ikke så stygg. Ja, men tingen er når han tar foten ned der, så ser det ut som han er borte bak foten, altså bakhelen til bakhelen, i motsetning til forhelen. altså bak på foten til Mava, sånn at Mava snubler. Ja. Og mister kontroll. Så kan det være, hvis Mava hadde gått ned der, kan det være, han var bakhåste mann, Mava hadde fri banen til mål, hvis ikke. Men bortsett fra akkurat den situasjonen da, ja, så var Villar, jeg synes Villar var god i dag også. Så er det en mann som har fått ganske labre karakterer hittil i denne vikingbørshistorikken vår, og det er Jan-Erik de Landli. Men i dag så er han endelig tilbake der vi vil ha han. I hvert fall så er han i ferd med å komme dit vi vil ha han. Hva gjorde han i dag som var bra, Paul? I dag så klarer han jo å faktisk å gå forbi motstanderne og utfordre dem på enkeltdueller. Og der har han jo bommet mange kamper. Og det gjør nok noe med selvtilliten. Så i dag er han involvert, han gjør mye riktigt. Jeg har registrert noen litt svage passninger, men sånn er livet. I dag er han god. Ja. Ja. Man sier at Jani, han er jo da den som kommer best ut på den siden som jeg liker så godt, SofaScore, der det er sånn statistisk grunnlag. Og da er det jo, hjelper det jo på at han har mål og assist. Men han er mye involvert, og, altså mer enn før, og lykkes med mer i dag. Det var veldig kjekt å se. Så jeg håper at dette bare er begynnelsen. I dag ser han ut som den Jani vi håpte skulle komme tilbake. Men banens beste for vår del, det var Joe Bell. Fantastisk kamp i dag. Stor i duellspillet. Ro med ball. Dette er jo en kamp der Viking i store deler får ha ballen i laget, og det er jo en av Bell sine største beste egenskaper. Det er jo når Viking har mye ball, og han får styre spillet på midtbanen. God kamp i dag. Er det noe dere vil supplementere her? Ja, jeg synes jo at Bell var god hele kampen. Altså, når Viking var dårlig, så var Bell likevel god. Han hadde også noen involveringer som jeg mener direkte kampavgjørende, for han jobber godt defensivt der, altså er i kroppen på Mava for eksempel, når Mava skal legge inn til Salvesen på åpent mål, så kommer Bell og forstyrrer nok til at det blir helt ufarlig. Men i dag er han overalt, og så er det noen sånne små ting når han, var det en sklitakling han prøvde på når Mava springer frem? Det er sånne små ting, men Joe Bell er helt klasse i dag, og jeg hadde utrolige forhåpninger når jeg liksom leste at han var signert av Viking. Ja. Jeg bommer ofte der, for når jeg ser at de har spilt liksom, vært kaptein på aldersbestemte landslag og liksom, kjempebøse, selv om det er fra New Zealand, så tenker jeg liksom, at han her kommer til å bli stjern. Altså, jeg bommer som regel på det. Men Joe Bell ser faktisk ut som, her har de truffet. Da tror jeg at vi går videre til observasjoner, og det jeg beit meg merke i dag, det var at Viking plutselig hadde en rosa Coop-logo på shortsen. Hva er greia med det? Jeg prøvde å si det til deg et par ganger, ja, og så kom vi halvveis ut i omgangen. Ja, du prøvde å si det, men jeg følte tydeligvis ikke med, for det var nytt for meg. Hva er greia med det, Lars? Nei, jeg vet ikke om du har hørt om at oktober er sånn måned for, det er vel brystkreft, er det ikke det, som er i fokus da? Ja, rosa sløyfe. Rosa sløyfeaksjonen, og da hadde Vilja Vevatne, hadde rosa kapteins bind på armen, og Viking hadde for anledningen byttet Coop-logoen til en rosa Coop-logo. Så det var til å vise sin støtte til rosa sløyfe-reaksjon. Det var fint. Høyland skulle kanskje hatt straff i dag? Det er gøy å se Høyland i litt sånn som gjerne vant med å se han. Det er jo en... Høyland er jo en mester på å skaffe straffespark og fremprovosere det. Og i dag så kommer han jo inn, og det første han gjør er å rope på straffe. Han får jo et slag der. Han gjør det, han gjør det. Så kunne jo fort ha vært dømt der. Og så på påfølgende corner, så det var vanskelig å si, men det er i hvert fall tydelig at Høyland ønsker straffe, for han gjør mye ut av det når han blir tatt, tror jeg vi kan si. Han gjør det. Kan være antagelig på det også, kanskje. Men, kanskje. Ryktet går foran han. Ja. Men at dommeren sliter med å dømme straffe på det, og gjerne ikke ser det helt, den ser jeg. Så dette ble jo en av de situasjonene hadde vi hatt var, så tror jeg det hadde vært et straffespark. Du, nå har det seg sånn at du, Paul,
Jæger Jakobsen har lyst til å komme med en spalte som du vil introdusere. Og den heter? Den har da fått navnet Fem raske med Jæger. Og det var egentlig fordi jeg hadde noen spørsmål jeg tenkte jeg vil stille dere. Og det blir litt sånn hva dere syns, og litt på bakgrunn, sånn som det første spørsmålet, på bakgrunn av at dere er flinkere på viking enn meg. Så blir du litt press her? Ja da, men jeg tenker at gjerne mange lyttere vet dette. Kanskje det er jeg den eneste som mange som ikke har peiling. Jeg bare lar seg ikke ha peiling. Men jeg har en kompis fra Fatterudegård på US, Torstein Bø. Han ble det første spørsmålet da. Var han kompis av deg fra Fadderuken på US? Altså, jeg snakket med han sånn fem ganger, så nå kaller jeg han kompis. Fantastiske type. Og jeg har sett han i utallige posisjoner på banen. Men akkurat nå så er jo han midtbanespiller, eller bekk, eller... Men han springer rundt med nummer 9. Ja. Kan jeg please få en forklaring på det? Synes vel at 9 er et kult nummer, da. Han ville ikke gi det fra seg før sesongen. Husker du noe skriverier om det? Ja, han ble jo hentet til Viking som en sånn offensiv midtbane/indreløper, ikke sant? En offensiv spiller, og så har han jo spilt masse bekk, og det ser jo rimelig corny ut når han spiller med nummer 9 på høyre bekk. Men det er derfor han fikk nummer 9, tror jeg, for han ble hentet til egentlig å spille en annen posisjon enn det han mye har spilt. Men ikke en nummer 9-rolle. Nei, det er sant. Litt snodikt. Ja, det ser rart ut. Ja. Men det er absolutt stilig det. Vi har spørsmål nummer 2. Hvis vi ser vekk fra dagens kamp, for det spørsmålet her passer jo ikke allikevel, men hvor skuffende synes dere de landlige har vært i tenk om Dubai? Totalt sett så har jeg vært litt skuffet, men... Jeg hadde ikke så alt for store forventninger fordi han var så mye skadet i Rosenborg. Men han er jo en sinnssykt god fotballspiller og var så god for Viking sist. Så totalen har vært skuffende, men jeg tror at han kommer til å være ganske god med tiden. Ja. Jeg har troen på han. Jeg er mest skuffet over at han ble skadet. Ja, at han ble skadet i starten, ja. Ødler mye. Og så er det neste spørsmål. Det er en ganske raskt gamle eller nye stadion? Skulle gjerne hatt nye stadion på gamle tomten. Nye stadion, ja, på Egenes og med gress. Det er nummer 4. Hvem er, eller blir Viking sin nye André Danielsen? Heggheim. Heggheim? Nei, jeg tror ikke vi får ha Heggheim i så mange år, jeg er redd for det, men altså, jeg tror det er vanskelig å få noen som han, for det er de som er unge vil jo ut, og altså, nå har du kanskje Vevertene, som jo ikke er så ung, altså som Danielsen var når han kom opp. Jeg tror han fort kan bli lenge i Viking. Ja, hvis han spiller i 10 år til, så blir det en del kamper på han. Hvor gammel er Vevertsen? Er det lov å spørre om det? Han er 94 år, så 25. Jeg tror han blir 26 i desember. Ok, ja. Men da har han jo mange gode år igjen. Ikke sant? Og han har allerede 100 kamper, så han kan ta en klubbrekord, han. Kanskje vi skal stille det spørsmålet til han? Ja. Er du den nye André Danielsen? Ja. Ja, veldig fint. Nice. Så har dere jo det klart til neste podd. Og det siste, det er ikke egentlig myntet nødvendigvis mot Viking. Et litt privat spørsmål. Nei, det går mer på alle klubbene da. Har bedt meg merke i at det kommer en forslag om å støtte laget med VIPs. Ja. Så det er jo sikkert, altså det er jo korona. Ja. Ja. Men hva så er greien? Hva er greia, og hva synes dere om det? Jeg synes ikke noe negativt om det. Det er jo greit at de får støtte disse flotte klubbene i dette landet, men hva som er greien, det vet jeg ikke. Nei. De må ha inngått en eller annen ordning med Eurosport om at de skal... Det er vel for å gjøre litt opp for tapte billettinntekter da. Ja. At hvis jeg for eksempel tenker at denne kampen hadde jeg gått på, denne kampen ville jeg kjøpt billett til, så kunne jeg gått inn og vipsa til en sum til. Ja. Men det som hadde vært litt interessant å sette var hvor mange... Ja, av de som holder med bortelaget, som gir til de spiller mot. For eksempel når Viking spiller borte mot Mjøndalen, tenker den kampen kan være at de kan reise til hvis det hadde vært mulig. Da tenker jeg da går inn og vipser til Mjøndalen. Ja, så du vipser for å ta billettinntekter. Eller du ville vipsa til Mjøndalen da? Nei, jeg ville jo ikke det. Men det hadde vært interessant å sette om det, eller fått en statistikk på det da, om det er noen som faktisk gjør det. Alexander ville det. Ja, eller at du kommer det opp på for bortlag også? Nei. Nei. Det er jo bra, egentlig. Eller det ville jo vært litt feil å vipsa. Selv om det er jo alltid greit å støtte laget sitt, så ville det vært litt rart å vipsa for tapte billettinntektene på en bortekamp. Du kan vel, strengt tatt også, hvis du bare skriver ned det nummeret til Viking, så kan du vel vipsa noe som helst, tror jeg. Hele døgnet, da vet vi det. Nice. Det var en veldig fin spalte du hadde. Tusen takk.
Den 18. oktober møter Viking Odd i Skien, men den kampen skal vi ikke ta for oss helt ennå, for den skal vi ta for oss i episoden som kommer på tirsdag, når vi får selveste Viljar Vevatnet på besøk. Det gleder vi oss veldig til. Han kommer på besøk på tirsdag. Og Paul gleder seg veldig til å høre på. Du, den gleder meg absolutt til å høre, så jeg kommer jo til å gå nå til uka og bare vente på at dere redigerer den ferdig. Det blir nok stort for deg når den kommer ut, tenker jeg. Du prøvde jo, du ville jo helst egentlig vært med, forstod jeg på deg nå, men jeg må være litt strenge der på. Nei, jeg selvfølgelig, alle har jo sikkert lyst til å snakke med kapteinen, men jeg gleder meg litt da. Men du kan jo også gjøre sånn som du gjorde til, altså de som har på, kan jo gjøre sånn som du gjorde i vår spesialepisode med Tore Pang. Den er en 20-spørsmål. Ja. Han trodde jo ikke at Paul Jæger var en ekte person. Nei, men det er registrert. Da kommer spørsmål til denne podden. Nice. Men før vi avslutter helt her, Paul, så har du lyst til å gi shout-out til en chummy. Ja, det har jeg veldig lyst til. Jeg har en kompis fra ungdomsskolen, Alexander Nali. Han har da lagt en vikingsang på eget initiativ. Og det synes jeg er veldig kult. Det er jo en del av det å bygge om dette fotballsirkuset som vi må ha mer av i Norge. Engasjement. Engasjement, ja. Vel, og han, den sangen, den har de allerede spilt på Studio A. Så jeg hadde lyst til å si A-podden nå, men Studio A. Men vi kan spille 10 sekunder her, siste refrenget. For nå har han kommet på Spotify sånn. Nå har han kommet på Spotify, han er på YouTube, han er på iTunes, han heter Gjør dagen blå. Oi. Av Nali med EY. Men hvis det er greit, så gjør vi sånn så rosa-bloggerne og sier link i bio. Link in bio. jeg er veldig spent på sangen, men vi kan jo avslutte med å spille av sangen, men før det så vil jeg bare minne om at vi finnes på Instagram, Twitter, YouTube, mail, et cetera, et cetera. Send oss spørsmål til Viljar, eller ja, en ris og ros. Ja, gjør det. Ok, da sier vi heia Viking!